Hallo, ja. Du var bare på sin plass og kom med en liten status. Det er ikke meg. Det kommer om i avisene nå. En mann som er puttet i buret etter å ha trua en tingrett og en flyplass. Så den er evakuert. Det var en kar i Trøndelag i 60-årene, så slett ikke meg. Jeg er jo en veldig forståelsesfull person, full av empati, så jeg kunne jo levd meg inn i vedkommendes frustrasjoner, men altså ikke meg. Jeg på min side har fått et brev av tingretten den 5.9. der de viser til med en e-post som skal være sendt hit 27. juli, men som er sendt på nytt den 9. juli, samt e-post av 3.9. Og her skriver da dommeren at jeg har merket meg din påpekning av at arrestbeslutningen som er truffet overfor andre selskaper du er involvert i kan skape problem, må ivareta plikten til å inn i årsregnskap med videre. Og det er jo tilfellet. Det er gitt arrester i kontoer til diverse selskaper her, som gjør at de ikke får levert årsregnskap. Og når du ikke leverer årsregnskap, som du faktisk er pliktig å gjøre, så løper det etter hvert dagbøter. Og på grunn av dette så har jeg da gjentatte ganger henvendt meg til Haugaland tingrett, etter at bostyret Trond Jarle Blakmann fikk arrest i kontoene. Men bostyrene har ikke gjort noen ting for å la selskapene overholde sine lovpålagte plikter, og tingretten har heller ikke gjort noe. De skriver at bostyret hadde fristet 30. august i år 2019, jeg antar det er en skrivefeil, for å komme med en redegjørelse. Han har nå fått ny frist 15. september. Det kan se ut som at den 30.8. fristen ikke ble overholdt. Det står i hvert fall ikke at de har fått noe. Så de dytter på ting, gir hverandre litt ekstra tid og gjør ingenting for at selskapene nå skal få midler til å overholde sine lovpålagte plikter, noe som gjør at det løper bøter som koster selskapene penger. Så dette er jo en fantastisk fin måte å skape mer arbeid for bostyrere og tingretter i det ganske land. Sett lokk på pengene så selskapene ikke får overholdt sine lovpålagte plikter, så blir det flere konkurser og mer arbeid til det offentlige. Godt jobba. Eller, som enkelte andre gjør, de blir litt irritert og sørger for at tingretter og flyplassen blir evakuert. Så blir du puttet i fengsel, og da er det også mer arbeid for akkurat de samme folkene. Men det var altså ikke meg. Her går det fint. Livet er supert. Håper du har en fin dag. Ha det bra.